med oss fem gode kunder som har sportsbil, som elsker å kjøre bil, som kan sette av litt tid til å dyrke lidenskapen sin. Dette jo i samarbeid med Porsche-importøren, Porsche Norge, Porsche Experience heter det. Og vi har eventer fordelt utover hele året da. Alt fra isbane, fra alpekjøring, kjøring på Rudskogen og litt eventer ute i det vakre landet vårt. Dette her er noe alle kan være med på. Du trenger ikke være vanvittig god å kjøre bil. Du kan kjøre bak oss i ditt eget tempo, i venter. Men det er klart at når du kommer litt i siget, så gir du litt på, og du kjenner at bilen fungerer fantastisk godt. Og Porsche er jo faktisk en bil som gjør det til en bedre sjåfør. Trakket i en søvebæsj. Hva serverer du? Dette er baguette med kylling og bacon. Ja, har du laget det selv? Ja, jeg skulle nesten skrytte på meg, men ikke meg. Nå har vi kjørt oppe der Øvlandsdal to ganger. Og det har jo vært morsomt, og det har vært lærerikt å kjenne bilene, spesielt disse bilene som har firehjulsstyring, så er det fantastisk å komme inn i disse svingene. Det var en kjempeopplevelse. Så var det, du følte at alt var trygt. Det er jo egentlig, når du skal kjøre såpass fort og på veier som ikke du kjenner, så er det veldig viktig at du føler deg trygg. Det har de klart å bygge opp også. Så det skal jeg lære for.